Vi er nødt til å plukke litt og la noe være uspilt. Hvis ikke så blir det midnattskonsert før vi ferdig. Sånn at det blir mer en oversikt som vi plukker ifra. Men vi har likevel lyst til å ta oss tid til å spille et litt mer, litt større verk her, som er helt nytt for oss, og som vi liker veldig godt. Det er Suita Española av Gaspar Sanz, som var en både filosof, organist, gitarist og komponist som levde i tidlig spansk barokk, og som var en ganske elegant personlighet i den tidsepoken i Spania. Den spanske barokkmusikken skiller seg jo litt fra den tyske, for eksempel, og som dere vil høre noen eksempel på her. Den består av altså 8 satser, denne suiten, som tar vel kanskje et kvarter. Og første sats heter Espagnetas, som kommer Gagliardo, Iliano, Ruggiero, Paradetas. Så kommer Sarabande av Air Espanol. Deretter Pasacal, De la Cavalleria, De Napoles. Og han bodde også en periode i Napoli, sånn at det kanskje inspirert fra hans band eller av italiensk. Thank you.
Thank you.
her i programmet, det er et stykke som jeg selv har skrevet. Men jeg har begynt å skrive både det ene og det andre, sånn at jeg har lyst til å spille et stykke som heter Lamento.
nå, Arsa, som har vært der, det har vi kjørt forbi, så det er litt god ligging.